Please raise your right hand and repeat after me. I, Donald John Trump, do solemnly swear. I, Donald John Trump, do solemnly swear. That I will faithfully execute. That I will faithfully execute. The office of President of the United States. The office of President of the United States. And will, to the best of my ability. And will, to the best of my ability. Preserve, protect, and defend. Preserve, protect, and defend. The Constitution of the United States. The Constitution of the United States. So help me God. So help me God. Congratulations, Mr. President. Yeah! Av den nye presidenten i USA, så har vi fått besøk av en av de største Trump-tilhengerne i Norges land, må vi vel kunne si, Hans Lysglimt Johansen. Du skulle vel helst sett at du var i Washington nå? Skulle gjerne likt å vært der, det hadde vært stort. Men det er nok et voldsomt folkehav, så det er nok like greit å se det på TV. Man kommer mye nærmere da. Eller så har vi Barack Obama som helste på Bob Dole. Johans Lysglimt Johansen, hva har du for forventninger nå til Donald Trump? Han legger jo opp til et veldig sterkt løp her nå. Altså, han brukte veldig store ord. Selv jeg er overrasket over at han på en måte doubles down på alt han har lovet. For det hadde jo ikke vært helt nødvendig. Han kunne jo gått frem litt forsiktig. Men nå har han lovet voldsomt mye, og det blir fantastisk å følge med på. Ja, du har jo fulgt den nøye, og altså en av de store tilhengerne. Du var jo ikke for denne kvinne vi ser her, Hillary Clinton, men du heier på Donald Trump. Hva takte synes du han har vist nå etter at han ble valgt til president? Han har jo klart å få folk til å virkelig tro på dette her nå. Mange tvilte jo på at han skulle klare å sette sammen et kabinett i det hele tatt. Det har han jo satt sammen et veldig godt kabinett, som balanserer han veldig godt. Og børsen har jo gått opp veldig, bare i dag har børsen gått opp, og det viser at det her har folk tro på. De har tro på han, de har tro på det han skal få til. So far, so good, det som amerikanerne sier. Ja, Hillary Clinton og Bill Clinton går nå inn til lunsjen, som er det neste på programmet. Er det ingenting ved Donald Trump du er kritisk til? Altså, hvis jeg skal si noe, så måtte det være at jeg synes det kabinettet han har satt sammen godt kunne vært litt yngre folk. Altså, han har brukt folk fra sin egen generasjon, nesten utelukkende. Jeg skulle ønske han hadde plukket noen litt yngre også. Det er klart, han er preget av sin tid og sin karriere, og de han kjenner fra sin tid, på, sånn som vi alle er. Og det er klart at noen av disse er kanskje på en måte på slutten av sin mest aktive periode. Vi ser da Newt Gingrich, og det er faktisk bare et par hundre stykker som er invitert til denne lunsjen. Og når man da skal ha Trump-familien, og man skal ha ærede gjester fra Høyesterett og fra denne komiteen, så betyr det jo at de fleste av de folkevalgte, 535 i kongressen, de er ikke til stede her, og vi hørte for noen timer siden at ambassadør Vollebæk sa at heller ikke det diplomatiske korps er invitert. Dette er jo på mange måter en litt enkel sammenkomst for å få seg en matbit på en travel dag med noe attåt, og da mener jeg altså litt høytidelighet og gaveoverrekkelser og selvfølgelig gratulasjoner. Men høytiden er jo nå over. Nå er det en samling der hvor Donald Trump helst faktisk ikke vil være til stede. Han vil jo begynne å jobbe en gang, og i en kommentar til det Lysglimt Johansen sier, vanligvis så skulle jeg her nå sittet og sagt ting som at han snakket til verden, og at han snakket til nasjonen, og at han snakket til
publikum som var til stede, han snakket I veldig stor grad til sine velgere, til de som hadde vist ham tillit. Han sa, I dag tar vi makten fra Washington og gir den tilbake til dere. Han brukte en rekke formuleringer som på en måte rakket ned på denne eliten I Washington som bare hadde beriket seg selv mens folket led. Og det vel, Lise Glimt Johansen, også noe av kjernebudskapet hans. At disse I Washington på en måte har glemt nasjonen. Ja, og det jo det han vant valget på, uten tvil. Dette med å gjøre Amerika great again, det resonerer veldig med amerikanerne. Altså, de har jo et sånt uttrykk som at Amerika the greatest nation on earth, ikke sant? Og hvis det da truet, eller hvis det ikke lenger sånn, så mister de jo helt sitt eget selvbilde og hvem de Så dette med å spille på det nasjonale, det som folket oppfatter som verdens beste land, og de må på en måte holde den troen. Altså, det hadde ikke vært mulig for Amerika å være Amerika hvis ikke de hadde den ryggmargsrefleksen. Og her står helikopteret klart som skal frakte Barack og Michelle Obama bort fra Washington. Symbolsk skal de altså gå inn I helikopteret. Det skal fly til California, der det skal feriere, men så skal det da etter hvert flytte tilbake til Washington og bo der mens døtrene da går på skolen der. Så det skal bo I et heller fint strøk av byen og bli værende I den amerikanske hovedstaden. Men altså, Donald Trump flytter inn I det hvite huset. Her ser vi Capitol Hill, kongressbygningen I Washington, der det nå altså skal holdes en lunsj, og så det klart for parade til det hvite hus, der folk da kan få et glimt av den nye presidenten. Og Hans Lysglimt Johansen, du var jo tidlig ute med din støtte til Donald Trump. Hva var det som fenger slik ved ham? Det jo det at han våger å rokke ved en del etablerte sannheter, som kanskje nødvendigvis ikke sanne. Det gjelder både I USA, men også internasjonalt. Kanskje det mest interessante for oss på en måte å snakke om det internasjonale, som vi jo en del av. Han sier jo dette her med nasjonal selvfølelse, som vi godt kan jobbe med I Norge også, synes jeg. Vi glad I landet vårt, vi har 17. mai og sånn, men det noe med å passe på å utvikle bransjer, industrier, jobber I Norge. Der det en måte å prate på som jeg likte, og som jeg tror resonerer med veldig mange. Hva sier du til deg som frykter denne dagen, og frykter hva som skal skje når Donald Trump nå inntekter Hvite hus, og Barack Obama straks setter seg I helikopter og har avsluttet sin periode? Det klart, det en ny tid. Jeg sier at dette slutten på etterkrigstiden, og nå går vi inn I etterkrigstiden. Det en ny tid. Vi vet ikke helt hva den tiden heter, eller hva den innebærer. Man skal ikke legge, uansett hva som kommer, så skal man ikke legge all skylden på det på Donald Trump. Fordi denne tidsforandringen hadde kommet uansett. Så det viktig å ikke gi han som det ene og alene syndebok. Men vi må nok være forberedt på at det kan røres opp en del konflikter som har lagt I ro en god stund. Og som nå kommer opp I dagen og som vi må håndtere. Jeg bet meg spesielt merke til at han sa da veldig tydelig at radikalt islam skal utryddes fullstendig. Og det jo egentlig en krigserklæring. Det en krigserklæring som vi en del av, både gjennom NATO og som et europeisk land. Så dette her den frykten som du nevner som noen har, den I høyeste grad legitim. Men det konflikter som kanskje blitt holdt nede, som nå må tas tak I, og det må vi være forberedt på. Vi ser at det en helt annen stillhet og rolig atmosfære på denne siden av kongressbygningen. Ikke den pumpe og prakt som det var på den andre siden. Nå det klart for at Barack Obama skal gå inn I helikopteret og ta farvel med Washington og presidentembetet han har hatt I 8 år. Og det jo et historisk øyeblikk dette som vi kanskje må dvele litt ved. Det altså USAs første svarte president som
etter 8 år her nå blir fulgt ut av mannen som etterfulgte han, og som på den ene side takket han, men som på den andre side da ga Barack Obama strykkarakter, og nå skal vente da bak det hvite hus og begynne å gjøre om på all den ugangen som Obama etter hans mening har gjort. Det er spurt og spekulert mye rundt hva Obama vil bli husket for. Det som kommer til å stå igjen jo selvfølgelig at han faktisk brøt denne rasebarrieren sammen med sine velgere den gang for 8 år siden, og ble USAs første svarte president. Det er en lang rekke andre ting selvfølgelig som man vil kunne være uenig om, både når det gjelder helsereform, når det gjelder at på hans watch, som de sier, fikk de tatt livet av Osama bin Laden. Det er økonomien, det er arbeidsplassene, det er mange, mange ting man snakker om og nevner i disse dager. Men det viktigste er, vi ser at Jill og Joe Biden nå tar avsked med det parret de faktisk har tilbrakt mye tid sammen i alle disse årene. Her sier de adjø til den nye familien som skal flytte inn i Det hvite hus, og det er faktisk et historisk bilde som vi nå her ser. Og det er fantastisk hvordan den fredelige overgangen enda en gang har blitt gjennomført i USA, akkurat slik det er satt opp i konstitusjonen, og det er meningen det skal være. Jeg tar Michelle Obama. Det er ikke Michelle Obama, jeg mener Jill Biden tar farvel med Karen Pence. Kona til Mike Pence. Jill Biden og Joe Biden, som altså har vært vicepresidentparet i USA, men som nå er løst for den oppgaven. Og så skal det over til et helt annet og nytt liv. Og igjen står Donald og Melania Trump, Barack Obama og Michelle Obama. Straks skal altså helikopteret ta Michelle og Barack Obama bort fra Washington i første omgang for et serieopphold i California. Det er jo viktig dette at det har vært et enormt hat også mot Barack Obama, som kanskje ikke har kommet helt til overflaten. Og det er, som Lysglimt Johansen sier, det er et stort øyeblikk for alle amerikanere, uansett hva de måtte mene om Trump og Obama, akkurat dette med den fredelige overleveringen av makt og myndighet. Jeg var i Washington D.C. for 8 år siden, når Obama hadde tilsvarende seremoni. Da gråt folk. Da var folk veldig preget. Det er nok noe av de følelsene som antagelig kommer opp igjen nå. Spørsmålet om folk gråter på samme måte for Trump. Han er ikke, som du sier, samme type gjennombrudd. Han representerer på en måte ikke noe folk som sådan, som har følt seg undertrykt i lang tid. Så det er nok andre typer følelser, men det er klart for 8 år siden så var hele Washington D.C. ekstremt preget akkurat det du sier med at en sort mann da var kommet inn. Vi trekker inn Tove Bjørgaas kort ifra Washington. Mens vi ser på disse billetter av Donald Trump på vei til helikopteret, hvordan vil du si at dette preger nå Washington D.C., Tove? Jeg stod da her nede hvor paraden skal være etter hvert, hvor folk har hørt på talen, og det kom akkurat en mann bort til meg og spurte drar Obama nå, og synes det var en veldig god nyhet. Så folk her har hørt talen, mange av de som er her, de fleste er jo Trump-tilhengere, og jeg liker det de har hørt, og det som vi ser nå er jo et historisk øyeblikk. Mange føler jo at dette ikke har vært deres land de siste 8 årene, og nå kommer Donald Trump og gjør det til det. Washington D.C. er jo en demokratisk by, men som du sier, de som har møtt opp for å være med på denne paraden og for å følge denne dagen på nært hold, de er jo da støttende til Donald Trump. Men nå er det Barack Obama som vinker og tek farvel
med sin 8 år lange presidentgjerning I Washington. Dette helikopter har jo alltid hett Marine One når presidenten ombord. Det heter ikke det nå lenger, for presidenten ikke ombord. Han går her. Barack Obama fører seg nå inn I rekken av tidligere og forhenværende presidenter sammen med George W. Bush, Bill Clinton og Jimmy Carter som til stede her I dag. Det en historisk epoke som slutt og en ny begynner. Donald Trump fyller 71 år 14. juni, så det ikke akkurat noen ungdom som inntek presidentsetet I det hvite hus. Aldri tidligere har noen så voksen mann blitt innsatt som president for første gang. Vi skal sende videre på NRK 2. Vi skal ikke gi oss før paraden over. Vi på NRK 2 nå også, og vi også på alltid nyheter. Men for NRK 1 sine 20 år, så takker vi for følge så langt. Men vi fortsetter altså videre på NRK 2. Vi skal altså få en del glimt fra det som skjer inne I kongressen under lunsjen også. Ikke akkurat når det sitter med maten, men vi skal få se både skåling og annet innenfor bygningen her I altså Capitol Hill. Og helikopteret står her. Barack og Michelle Obama sitter inne I helikopteret som skal ta av kvart øyeblikk, og Tove Bjørgaas står såpass nært at du vil vel kunne se helikopteret når det flyger over deg om få minutter. Ja, det vil jeg kunne gjøre, og presidenten og Michelle Obama de skal altså fly til Andrews Air Force Base utenfor Washington, dit de alltid flyr når de skal ut og fly med et større fly. Og så skal de fly til Palm Springs I California, og der skal de rett og slett på ferie. Men så vet vi at de kommer tilbake til Washington og skal fortsette å bo I den amerikanske hovedstaden, Tove. Det skal de. De skal flytte inn I et nabolag som heter Colorama, ikke langt fra der NRK har kontoret sitt, ikke så langt fra det hvite hus heller. Og der skal faktisk også datteren til Donald Trump flytte inn I det samme nabolaget. Så de blir nesten naboer, så det blir jo interessant. Det det mange som opptatt av her I Washington. De skal bo rett I nærheten av hverandre. Datteren til Obama, den yngste, Sasha, hun 2,5 år igjen på videregående. Og det derfor de vil være her I Washington, før de eventuelt flytter tilbake til Chicago eller hvor de måtte ende. Ja, vi med Hans Lysklint Johansen her I studio, og når du nå ser Barack Obama ta av med helikopteret, hva vil du si om han som president? Han har jo faktisk også for noen amerikanere gjort America Great Again. Det var jo hans store løfte, Hope and Change, og jeg håper at sorte amerikanere nå at dette gjennombruddet som kom med en sort president, at det noe som vil vare, og at man på en måte har lagt det bak seg. Vi har tendenser til konflikter med svarte og hvite I USA fremdeles. Vi må bare håpe at dette har vært dempende. Tove, nå det vel slik at du kan høre helikopteret over deg. Og vi ser det her. Det kan jeg høre. Ja, det kan jeg høre. Det flyr nå altså over oss. Det kommer bortover noe motvite. Det hører Tara nå. Dette jo et spesielt øyeblikk for mange folk står og ser opp I lufta her som jeg står ikke langt fra det hvite huset som altså har vært Obama-familiens hjem I 8 år. Og nå hører vi det kommer over oss her. Og da kan det kanskje passe å gå over til å snakke om den nye tida. Og den talen som vi akkurat har hørt fra Donald Trump, jeg vet ikke hva dere tenker om det, Oslo. Ja, du må gjerne ta med deg kommentarene du har fanget opp fra der du Ja, jeg står altså her nå utenfor det hvite hus sammen med en ung Trump-tilhenger. Og nå ser vi helikopteret rett over hustakene her, flyr rett forbi. Nå har Michelle og Barack Obama forlatt
luftrommet like over det hvite hus og forsvinner ut av byen. Og da passer det fint å fokusere altså på det vi akkurat har sett der oppe, Donald Trumps tale, der han altså snakket om å forene amerikanerne, men samtidig snakket om hvor viktig det at man tenker på USA først, og at USA må gjenoppbygges. Og jeg står her sammen med Joshua Brock. Joshua, you are young, you're from Chicago, and what did you think of the speech you heard from Donald Trump? I thought it was really good. If you followed him on the campaign trail throughout the last year and a half or so, a lot of his speeches kind of were to hype up his protesters, his fans, his people, but this speech was a bit different. It was more about uniting America as a whole, and I think that was a really good choice by him. I think this is one of the... I think he wrote this speech on his own, as a matter of fact. That's what I heard. I don't know if that's true, but... So there's something with that as well. I thought it was very good. He mentioned a lot of things that he's been big about, but he also mentioned that those things are to help and to help unite and to help support the entire American population, not just some of his supporters. You're very young. You're just in high school. Why do you like Donald Trump so much? Well, I mean... I think Donald Trump is an interesting figure. I like him so much because I think he has a really good policy on trade. Trade is something we've really fallen back, and it's kind of taken a seat on the back burner on in the past few years. I think he has good ideas for what we should do with our budget because we have a lot of problems with government spending and overspending and all this, and sometimes there's not much you can do about that, but he's going to try and do what he can about that. I think at the end of the day, during the campaign, both candidates had their issues. And I think it's kind of hard to like a candidate as much as it is disliking the other candidate so much that you feel like you have no other option. Most presidential campaigns are sort of like smear-based. You know, politics are dirty. People release these tapes. People, you know, talk behind each other's backs. But there's always talk about policy, and this presidential election was a bit different. There was a lot of talk about more, it was like smearing each other. You know, the debates was like less based on what is the policy rather than what do you have to say about this scandal of yours or the Access Hollywood tape or your emails or Benghazi or whatever. Right. Thank you so much. Så det vi hørte Joshua si her, det altså at han synes at Trump forente nasjonen med talen sin. Han veldig opptatt av handelspolitikk spesielt, at det et viktig tema for USA fremover. At man bruker for mye penger hos myndighetene, og mange av de jeg har snakket med her, de opptatt av nettopp det at nå skal makten bort fra de som bor her i Washington og inn i hendene på vanlige amerikanere og en forretning som man flytter altså inn i det hvite huset. Takk til deg, Tove Bjørgaas. Nå vi inne fra kongressen der lunsjen skal serveres om litt. Vi så mellom andre John McCain, en veteran i amerikansk politikk. Hans Lysglimt Johansen med i studio her. Og tror du at Donald Trump vil lytte til erfarne fjellfolk og ta råd ifra de som har lang politisk bakgrunn? Ja, det tror jeg. Kanskje ikke så mye som han burde. Han er jo en sterk karakter, og han kjører sitt eget løp. Vi må kanskje ikke forvente at han tar råd i alt, men at han tar råd i de viktigste tingene, det tror jeg vi må fokusere på. Og de viktigste tingene er selvfølgelig forsvar og krig og muligheter for konflikter. Jeg tror det er der vi må legge fokuset og sørge for at han får de beste rådene. Og der spiller faktisk også vi i Norge en rolle. Vi er alliert med USA, vi er militært alliert, og på en måte er han også vår øverstkommanderende som den sterkeste parten i NATO. Og der må vi også komme med godt gjennomtenkte innspill. Ikke kanskje i alt han sier og alt han gjør, men å komme med sterke innspill i akkurat de konflikttingene. Mm-hmm. Vi ser disse bildene her fra The Statuary Hall, som på en måte er storstua i kongressbygningen rett under selve kuppelen. Her vi ser altså da disse bildene på veggen i bakgrunnen, det er viktige bilder i amerikansk historie, naturlig nok, siden de deltatt får lov til å henge på veggen her i
i kongressen. Statuary Hall heter den fordi at det står, altså da vi ser en fot i bakgrunnen der, av, her ser vi en søyle. Det altså 50 stater i USA, og det to fra hver stat, to personer fra hver stat, som vi ser disse statuene bak der. Alle 100 får ikke plass i denne hallen, men dette selve symbolet på kunst og kultur og på denne enheten, også da når det gjelder personligheter. Det ikke nødvendigvis de største og viktigste guvernører og senatorer, men det kan være menneskerettighetsforkjempere, det kan være indianere, og det kan være kulturpersonligheter som disse statene har da valgt skal representere dem i denne hallen. Og det har tidligere så spiste man litt på småbord rundt omkring i forskjellige kontorer i kongressen, men så har man da bestemt seg for at det skal være i denne statuehallen. Her ser vi jo da hvem som kommer inn. Det Bernie Sanders får lov i anførsel til å være med. Vi kan vel kanskje si at det et visst skikt av eldre hvite mennesker som overrepresentert her. Vi hørte jo i talen at Donald Trump sa at uansett om du brun eller svart eller hvit, så har du det samme røde blodet i årene som da renner hvis man blir såret i kamp for nasjonen og så videre. Vi så Abid Raja, stortingsrepresentant, hadde lagt ut en tweet her, men hvor ble det av muslimene og de annerledes i talen til Donald Trump? Det var jo i stor grad et fravær der av minoriteter, både etisk og religiøst. Her ser vi jo at det tidligere viktige politikere i det republikanske partiet, Trent Lott, som der står. Dette jo da et lite pustehull på denne dagen, og det klart at her det mange som begeistret, som vi hørte Tove Bjørgaas sa. Har han reist nå, som gledet seg over at helikopter hadde tatt med seg den forrige presidenten og forsvunnet? Her det republikanerne som feirer i dag, selv om Donald Trump jo en outsider i det republikanske partiet, en maverick, som de ofte sier i USA. Og det skal bli interessant å følge Donald Trump som republikansk president i hans forsøk, ikke bare på å samle nasjonen, men kanskje på å forene det republikanske partiet, Lysgrimt Johansen? Og ja, det republikanske partiet går gjennom en selvransakelse nå, en identitetskrise egentlig, som alle selvfølgelig opptatt av skal gå ut av noe med noe godt. Og vi har jo sterke krefter som på en måte bygger det nye, men bak kulissene så det mye frustrasjon og mange rokader som skal gjennomføres. Og her ser vi da det mange feller tårer over, og de andre jubler og spretter champagne. Dette helikoptere med Barack Obama på vei mot Andrews Air Force Base, like utenfor for Washington. Og altså på vei inn i den politiske solnedgangen. Først en lang ferie, så det snakk om bøker og litt golf og sikkert litt kurvball som han glad i. Så ser det ut som Donald Trump selv har rukket å tweete her faktisk mellom slagene. Han tweeter jo selv som kjent. January 20th will be remembered as the day the people became the rulers of this nation again. Ja, så det en kort oppsummering av talen hans. Ja. Og gir oss også da et lite svar på dette spørsmålet om han kom til å slutte å tweete når han ble president. Det mye tyder på nå, en snau time etter at han avla eden, at dette kommer han til å fortsette med. Vi har også sett her at det har kommet inn gratulasjonstweeter fra andre lands stats- og regjeringssjefer. For dette jo på ingen som helst måte en
lokal amerikansk begivenhet. Dette en verdensbegivenhet. Ja, det Twitter-meldingene som blir lagt ut. Det ser ut som det direkte sitat fra talen han helt. Så muligens han har gjort det klart på forhånd for å sende det ut nå når talen halden. Og her kommer det altså gratulasjoner til Donald Trump, mens Barack Obama altså har kommet med sitt helikopter til Andrews Airport for å gå ombord i et større fly som skal ta han over til vestkysten av USA, California og en ferie. Og for oss nordmenn så husker vi jo den dagen da det ble kjent at Barack Obama skulle motta fredsprisen, og ikke minst da han kom til Oslo for å hente og motta fredsprisen. Mange mente jo at det kanskje var litt vel tidlig å gi en mann fredsprisen etter såpass kort tid i presidentstolen. Ja, der kan det jo hende vi i Norge også kommer inn i en ny refleksjonsfase på det at vi ga han, at vi ga Obama fredsprisen. Det kan man jo ikke annet enn ha en del kritiske tanker rundt når man ser den krigføringen som har blitt ført de siste 8 årene. Og kanskje vi også kan tillate oss litt selvkritikk etter at nå den presidentperioden over. Ja, det mener du, Hans Lysling, ja, Johansen, du driver jo også ditt eget parti, Alliansen. Ja. Så skal vi følge videre med på det som skjer her i kongressen, der altså det nå klart for lunsj. Og der det altså de mest prominente gjestene som får være med på den. Jeg husker ikke om jeg sa det, men altså det hummer og reker til forrett. Og en liten kalifornisk chardonnay. $25 flaska. Det storfekjøtt til hovedrett. Og